Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Hvis dere har sett vloggen til Simen, så har dere også sett det at vi har vært på IKEA. Så i dag tenkte jeg at jeg skulle vise frem hva jeg kjøpte fra IKEA, altså ha en sånn innkjøpsvideo. Første jeg kjøpte, noe av det første jeg kjøpte var disse her. Det er altså da, som sagt, som du steker med. Stekespade. En sånn ting du kan ta tak i hva som helst med. Og en sånn liten sleiv, som man kaller det. Grunnen til at jeg kjøpte den er også fordi at jeg har tenkt å prøve å frityrsteke mer ting. Og den tingen her er genial til å liksom for eksempel ta opp løkeringer med eller lignende da. Og den tåler opp til 220 grader. Og da er det perfekt, for da tåler den rett og slett sånn der fett eller sånn der frityr som man kaller det. Den kostet da 15 kroner, som var heller ikke noe særlig dyrt. Det andre jeg kjøpte var disse lysene her. Det er duftlys. Grunnen til at jeg kjøpte de er på grunn av farve, men jeg tenkte jeg skulle ha noe som er litt sånn høstfeeling. Jeg leita egentlig etter brunt, men jeg fant ikke noe som var brunt og svart i slingene da, så da ble det de her. Prisen på lyset er 39 kroner da. Så kjøpte jeg to stykk laken. Senga mi er jo fra IKEA, så jeg har mål fra IKEA, altså 1,40 seng. To sånne laken koster 89 kroner hver. Jeg har bare hvit laken fra før. Jeg har leitet etter farvelaken sist, men det var det ikke noe inne. Så da ble det svart, og så ble det en sånn der kaffelatte-ish-lignende farve. Veldig greie laken, og så er de ikke så veldig dyre, eller det koster 89 kroner da. Så kjøpte jeg en slik her IKEA-redskap. Det er til å eventuelt skrelle poteter med, eller gulrøtter og sånne ting. Epler og sånt, hvis du skal ha skalle. Prisen på den her er 29 kroner, så det er ikke sånn synssykt dyrt. To stykk med 6 stykk glass i. Dette er 0,45 i mål på glasset. Simen liker halvlitere, så da kjøpte jeg større glass. Og så har jeg mange forskjellige glass i skapet, sånn forskjellige farver og forskjellige størrelser og sånt. Og jeg synes ikke det er noe pent, så da vil jeg ha flest mulig av samme. Så da ble det 12 av de her. De glassene kostet 49 kroner per stykk, så det var 50 kroner for 6 glass. Jeg synes ikke det er særlig dyrt. Og med tanke på at jeg kjøpte to, så ble det sånn ca. 100 kroner da. Jeg kjøpte også et desiliter mål. Det er lite mål. Det er vel akkurat 1 liter. Jeg har en måler fra før, som er på 5 desiliter, og det begynner å bli litt lite med tanke på alt jeg lager. Kjøpte den her. Den tåler varsel du vasket oppvaskmaskinen. Det tålte ikke de andre jeg hadde før. Prisen på den her er 69 kroner. Heller ikke så dyrt. Den er basically litt av kake, til dere som ikke skjønner hva det her er. Det er til å kake der, og så kan du også snu den, og så kan du ha muffins her da, og hvis du heller vil ha muffins eller ha bakt muffins da. Som dere så på innkjøpsvideoen fra Wish, så har jeg planer om å bake kake, og jeg tenkte å kjøpe en sånn her fra Wish, men prisen på den her var jo 69, og det var akkurat da den kostet på Wish også, så antar jeg det er bedre kvalitet. Så da ble den her, Simen skulle ha den her. Det er sånn der børste til å fjerne hår med, den kostet vel 5 kroner, så det var ikke særlig dyr. Skulle han også ha et kjøkkenhåndkle. Det kostet vel 25 kroner kostet kjøkkenhåndkle. Siste jeg kjøpte er det serviset her. Det inneholder 18 deler. Altså 6 store tallerken, 6 mindre små tallerken og 6 dype tallerken da. Grunnen til at jeg kjøpte det her er fordi det er hvitt. Og jeg er litt lei av det andre serviset jeg har. For når jeg lager matvideoer og skal fikse tømmer eller sånt, så føler jeg liksom at det andre serviset blir litt sånn... Jeg vil ha det hvitt, jeg vil ha det plaint da. Jeg føler at maten blir finere på et hvitt servis. Det er ikke bare derfor da, det er også for det andre serviset jeg har er gammelt. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd med det jeg kjøpte på IKEA. Og det var det her. Det ble vel en totalsum på rundt 800 kroner hvis jeg ikke tar det feil. Så det var jo liksom ikke det dyreste jeg kjøpte for å si sånn. Tusen hjertelig takk for at jeg så på denne videoen her. Vi snakkes igjen i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt! And now I know my heart is a gold.